Classified, en russebuss fra den mindre kjente byen Horten. Guttene som har fått legendetittelen på bussruss.no har vist dem usmakelige videostutter som har blitt høyt kritisert av medruss. Og hvorfor er det egentlig slik? Tryms crew har utforsket nærmere i det superkleine russebussprosjektet til disse guttene. Vi er stolte av å kunne fortelle dype hemmeligheter om russebussen. Det er mer ved guttene om bussen enn hva øyet ser. Bak dekkene skjuler det seg store hemmeligheter som ikke tåler dagens lys. I 2010 kom dekkene Mad Men med denne logoen. Et år senere kom denne logoen fra disse guttene. Ser du hva som ikke stemmer? Så hvorfor har disse guttene kommet med denne logoen som er så å si prikk lik, bare med en liten vri? Og hvorfor vil de at folk skal snakke dritt om russebussen deres? Svaret er like enkelt som det er genialt. Taktikken heter splitt og hersk. Kanskje en av de eldste herskteknikkene i boka. De utnytter haterne til sin egen fordel, og bruker de til å få fans. Vi har funnet en classified videotape med et nytt navn på denne russebussen. Filmen er så oppsiktsvekkende og innlysende at vi ikke engang tør å fortelle hva den inneholder før det blir vist. Vi har stor mistanke om at dette kan være noen form for en konseptvideo. Følg med i neste episode av The Classified Conspiracy.